På Assad-regimet i Syria. Det aller første gang amerikanerne går til angrep på regimet. Vi gir deg alle reaksjonene fra Washington litt senere. Og påsken i gang for mange. På Østlandet det meldt fantastisk helgevær med strålende sol. Hvordan påskeværet blir i resten av landet vårt får du vite straks av Kristina. Men det også Sverige som preger nyhetsbildet i dag, Elin. Ja, det storskilt terrorjakt i Sverige. To personer pågrepet i Stockholm. En av dem siktet for terror. Minst fire drept og åtte personer hardt skadd etter lastebilangrepet i natt ble lastebilen fraktet vekk fra åstedet. Donald Trump får støtte for Syria-bombing fra uventet hold, både på hjemmebane og av syrisk far som mistet tvillinger i gassangrepet. Tross år med isfront mellom Kina og Norge, kapret et norsk gründerselskap fra Asker storkontrakt. Menneskemøkk blir biogass og gjødsel. Men først til Sverige, der en 39-åring nå siktet etter terrorangrepet i Stockholm. Mannen som politiet pågrep etter en biljakt i Märsta utenfor den svenske hovedstaden i går, siktet for terrorforbrytelser ved drap. Det opplyser en talsmann for påtalemyndigheten. Han vil få oppnevnt offentlig forsvarer, og senest klokken 12 tirsdag må aktor avgjøre om han skal varetektsfengsles. En annen mann ble pågrepet rett før midnatt i forstaden Hjulstra i går. Politikilder hevder overfor svenske aviser at det en forbindelse mellom de to, men det offisielt ikke bekreftet. Vi har for en liten stund sen gripet en person som vi är särskilt intresserade av. Och som Stefan Hector tidigare sa här så gick vi ut med en uppgift och en bild om en person som vi var intresserade av. Den här personen som är gripen stämmer överens med signalementet, vilket gör att vi har särskilt intresse för honom i den fortsatta utredningen. Dock så sänker vi inte trycket i vårt arbete. Vi fortsätter med oförminskad styrka och jobbar på bred front. Åtte voksne og ett barn alvorlig skadd og behandles på tre akuttsykehus i Stockholm. Første prioritet for sykehusene å redde liv, og derfor så har det tatt tid å kontakte de pårørende, det sier medisinsk direktør Johan Bratt. Man vet fortsatt ikke om alle pårørende har blitt informert etter angrepet i går. Sverige har nå styrket grensekontrollen i 10 dager. Kontroll kan skje både ved inn- og utreise. Da går vi direkte til vår kollega i Stockholm, Ståle Talsnes. Ståle, det kommer motstridende meldinger om antall pågrepende. En 39-åring siktet, men det skal også ha vært ytterligere en person til som ble pågrepet i natt. Hva vet vi om dette? At det som blir meldt her på svenske medier at det to pågrepne, men politiet snakker bare om denne mannen fra Märsta i går, som en person som de betrakter som involvert i akkurat denne saken. Det riktig, det pågrepet en til, men status til denne i forhold til det terrorangrepet som foregikk i går, det foreløpig uklart. Altså, det som blir fortalt her at denne antatte gjerningspersonen forlot åstedet sammen med vanlige mennesker på vei hjem fra jobb, med toget faktisk. Han bare gikk på toget og gikk av i Märsta. Han var litt forvirret i følge vitneobservasjoner da han ble pågrepet av politiet. Han hadde også lettere fysiske skader da han ble pågrepet. I løpet av natten her har det ikke skjedd veldig mye. Statsminister Stefan Löfven var på stedet og la ned blomster. Löfven jo sammen med resten av ledelsen i det sosialdemokratiske partiet i Göteborg i dag, fordi sosialdemokraterne har landsmøte denne.